Rammene er jo ofte økonomiske, og med det teamet du har. Hvis du har noen folk med deg som er veldig flinke til å lage en ting, bruk de, og husk hvilket medie du jobber i. Å tenke på målgruppa er kjempeviktig i starten, når man henter inspirasjon, eller når man definerer rammeverket for oppgaven. Men så kan man slippe tanken på målgruppa helt til du kommer til en sånn evalueringsfase, hvor du må velge blant alle ideene dine. Målgruppa, det å vite hvem man skal påvirke, for de definerer også hva ramme du faktisk har å jobbe under. Det er viktig i researchperioden å ha en god dialog med kunden. Hva som er viktig for kunden å fortelle ut til sine kunder. Hva firma har holdt på med som gjør at man plutselig skal jobbe med spesifikke temaer. Det finnes ingen dumme spørsmål i researchfasen. Samle inn masse forskjellige uttrykk er veldig viktig i starten. Det å bruke god tid på inspirasjonsfasen, det gjør at du lettere kommer i gang med de rette forutsetningene. Og inspirasjon kan man ikke få nok av, så det gjelder å tenke hvor kan man hente inspirasjon fra. Og jeg tenker at i dag så har alle tilgang på internett, og det å være ute i den store verden og finne låne uttrykk og låne design fra andre, det er en stor inspirasjonskilde. Man må alltid være våken for hva andre gjør, og la seg inspirere av det. En god designer har ingen hemninger, hverken på å stjele eller låne fra andre. Men det skal til syvende og sist være et unikt uttrykk. Og så skal man bare være trygg på at som kreativ person, så gjør man aldri noe som er helt likt noe som er gjort før. Hvis det blir for nytt, så blir det veldig fremmed for folk. Du må alltid ha noe nytt, og noe gammelt sammen, det er stort sett det som lager noe bra. Før du begynner med idéjobbing, så kan man lage et moodboard. Så kan det bestå av inspirasjonsbilder, hvor man velger ut de bildene som gjør at man kan beskrive dette universet. Og da kan kunden veldig tidlig i prosessen si at dette universet likte vi, men det andre var litt for lekent eller litt for tøft for oss. Og da er det en enkel temperaturmåler for hva man skal gjøre videre. Og så kan man inkludere kunden på en god måte, sånn at de føler at de har vært med i den kreative prosessen. Litt av det moodboardet får lov å prege idémyldreprosessen. Og da begynner vi på et veldig enkelt nivå. Og noen designere liker å skisse og tegne. Andre designere igjen vil bruke et dataverktøy. En annen ting som jeg tenker er viktig, det er at man ikke sensurerer seg selv. Det å tørre å sette ting ned på papiret, og tørre å sette ting som du ser akkurat i det du tegner det, at å nei, det ble ikke sånn som du hadde tenkt. Men likevel gjør det. En annen ting kan være assosiasjoner man får til det man skal gjøre. Hvis du kommer på noe, så kan det være bra å skrive det ned. Ikke nødvendigvis for å huske det, men det kan være du avdekker en del problemer med det. Men hvis du diskuterer en idé med noen, så fester den seg også mye bedre enn hvis du bare har den selv. Hvis mange ikke liker ideen din, så kan det være mye bedre å bruke energi på å komme opp med en ny god idé, enn å prøve å grave seg ned og beskytte den ene. Disse her første ideene, de er ikke nødvendigvis alltid de beste. Og egentlig så vil man jo lage noe som bryter med det som er opplagt. Bli ferdig med den første ideen ganske fort, og så tenke, og hva nå? Det er veldig viktig og smart å jobbe sammen med andre helt i starten. Jo større mulighet har du for å lage flere gode forslag. Etter hvert så er det sånn at man gjerne skal ha ro rundt den kreative prosessen, og man vet noenlunde hva man skal lage. For hvis du skal bygge noe som har en helhet, da, så er det best om en person gjør det alene i en periode. Og når en helhet er blitt skapt, så kan den ta den tilbake til teamet, og jeg tillater alle å plukke på det. Min mening om det minimumet til å gjøre noe genialt er alltid to personer. En person til å ha masse ideer, og en person til å fortelle den personen når han tar feil. Når man lærer seg å skrote sine egne ideer, så begynner man så smått å bli åpen for å akseptere at andre skroter ideene dine også. Men la de kritisere det. Ta kritikken til deg. Du trenger ikke nødvendigvis alltid å la det føre til en endring. Men å ta innover det de gangene der er noe som blir sagt, så gjør at du faktisk kan forbedre ting.
Og prøv selv å finne flere løsninger på samme problem, og bare bli vant til å gjøre det. Hvis du står helt fast på en idé, så er det lurt å ta en liten pause, tenke litt nye tanker, kanskje gå tilbake til det rammeverket og researchen. Eventuelt gå i inspirasjonsbildene du har plukket ut og tenke, var det noe her? Jo, der var det plutselig noe du ikke hadde tenkt på, men som ble litt viktig. Og så kan det være springbrett for en helt ny retning. Og akkurat i det du kjenner at du blir litt ivrig på at dette kan bli noe, så skal du jobbe med det. Trekk inn mer av virkeligheten og av dine egne erfaringer. Og arbeidet kommer til å ligge i å prøve bare å få disse her brikkene med interessante ting til å passe sammen i det narrativet du bygger. Da sitter man ikke fast og lurer på hva man skal skrive, man jobber bare rett og slett hardt. Man ser hvor mye du klarer å forme, hvor mye av disse puslebrikkene du klarer å sette i lag. Hvis du tenker at dette kan bli vanskelig for målgruppa å forstå, da må du tenke nytt. Den kreative prosessen handler ikke om hva du liker, det handler om hvordan det du lager skal gjøre en jobb for en annen kunde. Det beste er alltid det beste av det som blir igjen.